Leksjon 1. Velge farger. Hva med fargen? Bør jeg holde meg til blått for prosjektet mitt, eller synes du jeg bør utforske andre alternativer? Du kan gå for forskjellige nyanser som marine, himmelblå eller til og med blågrønn. Hver nyanse kan formidle en annen stemning. Det er et godt poeng. Jeg elsker allsidigheten til blått, men jeg er åpen for å prøve noe nytt hvis det forbedrer det generelle utseendet. Absolutt. Noen ganger kan blanding av farger skape en unik og iøynefallende palett som skiller seg ut. Jeg er enig. Jeg vil definitivt vurdere å legge til en komplementær farge for å få den til å slå ut. Ja. En skvett oransje eller gul kan gi en fin kontrast og gi energi til designet. Jeg setter pris på innspillet ditt. Det er alltid nyttig å ha en annen mening når du velger farger. Jeg hjelper gjerne. La oss sørge for at prosjektet ditt blir vakkert med de riktige fargevalgene. Ja. Jeg er spent på å se hvordan det hele henger sammen til slutt. Leksjon 2. Beslutninger om servering. Har du tenkt på hvor du skal spise i nærheten? Jeg har hørt at den lokale tavernaen serverer noen fantastiske retter. Ja, jeg har hatt lyst til å prøve det. Deres rykte for solide måltider og en koselig atmosfære høres perfekt ut til middag. Absolutt. Jeg elsker et sted som ikke bare har god mat, men som også skaper et innbydende miljø. Nøyaktig. I tillegg har jeg hørt at de har et stort utvalg av håndverksøl, som kan utfylle måltidet vårt fint. Det høres ut som en flott sammenkobling. Jeg er alltid klar for å prøve et lokalt brygg, spesielt med et deilig måltid. Ja. La oss sjekke menyen deres på nettet før vi drar. Jeg vil se hvilke appetittvekkende alternativer de har. God idé. Jeg er spent på å utforske tilbudene deres og kanskje oppdage en ny favorittrett. Jeg også. Mateventyr er alltid morsomt, spesielt når vi kan dele tankene våre om hva vi prøver. La oss lage en plan. Jeg kan allerede se for meg at vi nyter en deilig middag sammen på tavernaen. Leksjon 3. Gamblingperspektiver. Noen ser på ideen om gambling som å utnytte ensomme mennesker, noe som reiser interessante etiske spørsmål. Ja, det er et kontroversielt tema. Mens noen finner spenning i gambling, hevder andre at det kan føre til avhengighet og økonomisk ruin. Nøyaktig. Det er viktig å vurdere virkningen av gambling på enkeltpersoner og deres familier, spesielt når ensomhet er en faktor. Absolutt. For noen kan det virke som en måte å rømme på, men det kan skape flere problemer i det lange løp. Høyre. Jeg tror at ansvarlig gamblingspraksis er avgjørende for å minimere skade og beskytte sårbare individer. Ja. Å lære folk om risikoen og tilby støtte til de som sliter kan utgjøre en betydelig forskjell. Det er et komplekst problem, og jeg setter pris på diskusjoner rundt det, da de bidrar til å øke bevisstheten. Definitivt. La oss fortsette å engasjere oss i disse samtalene og fremme sunnere holdninger til gambling. Jeg er enig. Bevissthet kan føre til bedre valg og til slutt et mer støttende fellesskap. Leksjon 4. Å fange øyeblikket. Han måtte jage den, og etter en spennende jakt, fanget han den til slutt og holdt den godt i hendene etter at han lyktes. Det høres spennende ut. Det må ha føltes utrolig å endelig forstå noe du har jaget så lenge.
Absolutt. Det er en unik følelse av tilfredshet som kommer fra å oppnå et mål etter å ha lagt ned så mye innsats. Ja, det er disse triumføyeblikkene som minner oss om hvor hardt arbeid virkelig lønner seg, noe som gjør det verdt det. Nøyaktig. Enten det er en personlig prestasjon eller å overvinne en utfordring, er disse følelsene uforglemmelige. Jeg kan bare forestille meg gleden som å følge med en slik suksess. Hva jaktet han på, hvis du ikke har noe imot at jeg spør? Han var ute etter en sjelden fugl for fotosamlingen sin, og å fange den var en drøm som gikk i oppfyllelse for ham. Wow! Det er et så vakkert mål. Naturfotografering kan være så givende, spesielt når du endelig får det bildet du ønsker. Ja, det er et vitnesbyrd om tålmodighet og utholdenhet, og jeg beundrer hans dedikasjon til lidenskapen hans. Leksjon 5. Hotellinnsjekking. God morgen. Jeg forstår at du sjekker inn tidlig i dag. La meg sjekke om rommet ditt er klart for deg. Takk. Jeg setter pris på din hjelp. Det er alltid hyggelig å finne seg til rette så snart som mulig etter ankomst. Absolutt. Jeg skal gjøre mitt beste for å sikre at alt er forberedt for din komfort og bekvemmelighet. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å friske opp etter reisen min. Ja. En jevn innsjekking kan utgjøre hele forskjellen, spesielt etter en lang dag med reise. Jeg er helt enig. Jeg elsker det når hoteller prioriterer gjestenes behov helt fra starten. Og hvis rommet ditt ikke er klart ennå, kan jeg anbefale noen steder i nærheten å slappe av mens du venter. Det ville vært flott. Jeg vil gjerne utforske litt og ta en kaffe før jeg setter meg inn. Perfekt. La meg sjekke rommet ditt, så kan vi gå derfra. Leksjon 6. Planlegging for Bali. Jeg legger dem til i reiseruten min. Er det noen siste liten tips for å reise til Bali som du synes jeg bør vite? Absolutt. Et sentralt tips er å respektere lokale skikker og tradisjoner. Det er viktig å være oppmerksom på kulturelle praksiser. Det er et godt poeng. Å forstå den lokale kulturen kan forbedre opplevelsen og vise respekt for samfunnet. Ja. Og ikke glem å prøve ut noen lokale retter. Balinesisk mat er utrolig smakfullt og mangfoldig. Gleder meg til å smake på alt. Er det noen spesifikke retter jeg absolutt bør oppsøke? Prøv definitivt nasi goreng, og sørg for å smake på fersk sjømat fra de lokale markedene. Høres deilig ut. Jeg skal notere meg for å utforske matscenen grundig mens jeg er der. Du kommer til å elske det. Og husk å holde deg hydrert, spesielt hvis du planlegger å tilbringe mye tid utendørs. Godt råd. Jeg er så spent på denne turen. Det høres ut som det blir et uforglemmelig eventyr. Leksjon 7. Festkonsekvenser. På EVE-festen ble Simpson bøtelagt $200, noe som utløste en god samtale om ansvar. Ja, det virker som en høy pris å betale, men det er viktig å holde folk ansvarlige for sine handlinger. Absolutt. Hendelser som dette kan sette tonen for hvordan vi oppfatter atferd i sosiale situasjoner. Og det er en påminnelse om at selv i en festlig atmosfære må vi respektere regler og retningslinjer. Nøyaktig. Det er viktig å glede seg over feiringer samtidig som vi er oppmerksomme på virkningen av våre handlinger på andre.
Ja. Å lære av slike hendelser kan hjelpe folk til å ta bedre valg i fremtiden. Jeg er enig. Det handler om å finne den balansen mellom å ha det gøy og være ansvarlig. Definitivt. La oss håpe at flere tar disse lærdommene til hjertet og fremmer en positiv festkultur. Sikkert. Sammen kan vi oppmuntre til en mer respektfull tilnærming til feiringer. Leksjon 8. Papirhandel. Jeg elsker å handle skrivesaker. Har du et favorittmerke du liker å bruke til prosjektene dine? Ja, jeg elsker absolutt et merke som heter Paperchase. Designene deres er så kreative og fargerike. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker når skrivesaker har unike mønstre som kan inspirere til kreativitet mens du jobber. Nøyaktig. Det gjør skriving eller organisering så mye morsommere når materialene er visuelt tiltalende. Jeg er enig. Det er noe tilfredsstillende med å skrive med en pen penn på vakkert papir. Ja. Det kan få selv de enkleste oppgavene til å føle spesielle og spennende. La oss planlegge en tur til en papirbutikk sammen snart. Jeg vil gjerne se hvilke nye varer som er der ute. Det høres ut som en morsom tur. Jeg gleder meg til å oppdage alt det vakre brevpapiret sammen. Jeg også. Det vil være en herlig måte å tilbringe dagen på mens du nyter vår felles lidenskap. Leksjon 9. Familiebesøk. Hei! Flyr du et sted? Det er alltid spennende å reise, spesielt når man besøker familie. Ja, jeg skal besøke familien min, og jeg gleder meg til å se dem etter så lang tid fra hverandre. Det høres fantastisk ut. Familiegjenforeninger er alltid spesielle, fylt med kjærlighet og glede. Absolutt. Jeg har savnet dem så mye, og tilbringe kvalitetstid sammen er det jeg setter mest pris på. Jeg kan tenke meg. Har du noen spesielle planer for besøket ditt? Ja. Vi planlegger en stor familiemiddag med alles favorittretter, og jeg gleder meg til å følge med. Det høres ut som en fin måte å koble sammen på nytt og skape nye minner sammen. Ja. Familiesammenkomster bringer alltid tilbake så mange glade minner, og jeg gleder meg til å lage flere. Nittun. Jeg er sikker på at det blir en hjertevarm opplevelse fylt med latter og kjærlighet. Leksjon 10. Håndtere negativitet. Det kan være utfordrende, men det er en avgjørende ferdighet i virksomheten for å snu en negativ situasjon til et positivt resultat. Jeg er helt enig. Å kunne navigere i vanskeligheter og finne løsninger er avgjørende for suksess. Nøyaktig. Det handler om å opprettholde en positiv tankegang og se på utfordringer som muligheter for vekst. Ja. Og effektiv kommunikasjon spiller en viktig rolle i å ta problemet på en konstruktiv måte. Absolutt. Ved å nærme oss problemer med en løsningsorientert holdning kan vi inspirere andre til å gjøre det samme. Det er viktig å skape et arbeidsmiljø der alle føler seg bemyndiget til å takle utfordringer direkte. Definitivt. Sammen kan vi bygge en kultur som omfavner motstandskraft og innovasjon. Jeg er spent på å fortsette å utvikle disse ferdighetene sammen. De vil tjene oss godt i våre karrierer. Jeg også. La oss fortsette å støtte hverandre i denne reisen mot profesjonell vekst.
Leksjon 11. Reiseplaner. Hvor flyr du til i dag? Jeg er på vei til London for en forretningsreise, og jeg er ganske spent på det. Det høres interessant ut. London er en så levende by med så mye å tilby, selv for forretningsreiser. Absolutt. Jeg gleder meg til møtene, men jeg håper å få med meg litt sightseeing også. Det er en flott plan. Historien og kulturen i London er fascinerende, og jeg håper du får utforske noen ikoniske landemerker. Ja. Jeg vil definitivt besøke steder som Tower of London og Buckingham Palace hvis jeg har tid. Det er steder du må se. Har du vært i London før, eller vil dette være første gang? Dette blir min første gang, og jeg er ivrig etter å oppleve alt det har å tilby. Du kommer til å elske det. Byens energi er smittsom, og det er alltid noe som skjer. Jeg kan ikke vente. La oss ta igjen når jeg kommer tilbake. Jeg vil dele alle mine eventyr med deg. Leksjon 12. Takeaway-alternativer. Jeg har ikke lyst til å lage mat i kveld. Hva med å bestille takeaway i stedet? Det høres ut som en god idé. Noen ganger er det hyggelig å ta en pause fra matlagingen og nyte deilig mat utenfra. Nøyaktig. Det er så mange alternativer tilgjengelig, fra pizza til sushi, og det er morsomt å unne oss. Ja. I tillegg kan vi støtte lokale restauranter mens vi nyter et måltid uten å måtte lage mat. Jeg er helt enig. La oss bla gjennom noen menyer og se hva vi er i humør til. Høres perfekt ut. Jeg heller mot noe krydret, kanskje thailandsk eller indisk mat. Flott valg. Jeg er i humør for noe solid, som en god burger eller pasta. La oss finne et sted som tilbyr begge alternativene og gjøre det til en morsom middagskveld. Absolutt. Jeg kan ikke vente med å unne meg god mat uten anstrengelsene med å lage mat. Leksjon 13. Møte sentrum. Vi kunne prøve en restaurant i sentrum. Det girer alltid av energi og gode matalternativer. Høres bra ut. Når skal vi møtes? Jeg vil være sikker på at jeg kan komme dit i tide. Hva med å sikte mot 18? På den måten kan vi overvinne middagsrushet og finne et fint sted å sitte. Det høres perfekt ut. Jeg skal sørge for å dra tidlig, slik at jeg kan nyte en liten spasertur i sentrum før vi møtes. Flott idé. Atmosfæren i sentrum om kvelden er alltid livlig, og det er hyggelig å suge den inn. Ja. Jeg elsker å utforske området, spesielt når lysene tennes og byen føles levende. Nøyaktig. La oss møtes ved inngangen til restauranten, og vi kan bestemme hva vi skal bestille når vi er der. Perfekt. Jeg gleder meg til middagen vår og til å ta igjen litt deilig mat. Jeg også. Det kommer til å bli en flott kveld. Leksjon 14. Meditasjonspraksis. Hvor lenge mediterer du? Jeg har vært nysgjerrig på hvordan andre tar det inn i rutinene sine. Jeg sikter vanligvis på 10–15 minutter om dagen, da det hjelper meg å sentrere meg selv og finne litt ro midt i kaoset. Det høres overkommelig ut. Jeg har hørt at selv en kort økt kan ha betydelige fordeler for mental klarhet. Ja, det gjør det virkelig. Jeg opplever at de få øyeblikkene med oppmerksomhet kan sette en positiv tone for resten av dagen min.
Jeg kan tenke meg. Jeg kunne godt tenke meg å starte en vanlig trening, men noen ganger sliter jeg med å finne tid. Jeg forstår. Til og med å passe på noen få minutter her og der kan utgjøre en forskjell, spesielt når du nettopp har startet. Det er et godt poeng. Jeg skal prøve å sette av litt tid hver dag for å se hvordan det påvirker tankegangen min. Definitivt. La oss oppmuntre hverandre til å holde tritt med vår praksis og dele våre erfaringer underveis. Jeg gleder meg. Det vil være givende å utforske denne reisen sammen. Leksjon 15. Innovasjonskultur. Å fremme en innovasjonskultur er avgjørende for å holde seg konkurransedyktig. Absolutt. Oppmuntring til kreativitet blant ansatte kan føre til banebrytende ideer. En effektiv strategi er å skape et miljø der å ta risiko er akseptert. Ja, når ansatte føler seg trygge til å eksperimentere, er det mer sannsynlig at de innoverer. I tillegg kan det hjelpe å gi ressurser og tid til idédugnad. Det er sant. Dedisert tid til kreativitet kan gi imponerende resultater. Regelmessig feiring av innovativ innsats, uavhengig av utfallet, er også viktig. Akkurat. Anerkjenne bidrag oppmuntrer til en tankegang fokusert på vekst. Til syvende og sist kan å bygge innovasjon inn i bedriftskulturen drive suksess. Leksjon 16. Høydepunkter i helgen. Hei! Hvordan var helgen din? Jeg håper du gjorde noe spennende. Det var flott. Jeg har endelig fått en ny hobby som jeg har hatt lyst til å prøve lenge. Det høres spennende ut. Hvilken hobby valgte du? Jeg bestemte meg for å begynne å male, det er noe jeg alltid har ønsket å utforske kreativt. Å male høres fantastisk ut. Har du malt noe enda? Ja, jeg skapte en landskapsscene, og det var så befriende å uttrykke meg på lerret. Jeg kan tenke meg. Hva inspirerte deg til å ta det spranget inn i maleriet? Jeg har alltid beundret hvordan kunst kan fange følelser, og jeg ønsket å lage min egen. Det er en fantastisk motivasjon. Har du tenkt å ta noen timer for å forbedre ferdighetene dine? Leksjon 17. Barcelona Adventures. Har du noen gang vært i Barcelona? Jeg har hørt at det er en livlig by med fantastisk arkitektur. Ja, jeg besøkte i fjor sommer, og jeg ble helt betatt av den berømte Sagrada Familia. Det er utrolig hvor lenge den katedralen har vært under bygging, ikke sant? Absolutt. De intrikate detaljene og det unike designet gjør det virkelig til et mesterverk. Hva annet så du mens du var der? Jeg utforsket Park Güell, som er fylt med fargerike mosaikker og vakre hager. Det høres herlig ut. Prøvde du lokal mat mens du var i Barcelona? Ja, jeg likte tapas på en liten restaurant, og smakene var utrolige. Jeg kan bare forestille meg. Barcelona virker som en perfekt blanding av kultur og mat. Leksjon 18. Sosiale medier i kundeengasjement. Sosiale medier spiller en avgjørende rolle for å øke kundeengasjementet i dag. Absolutt. Det lar merkevarer samhandle direkte med publikum i sanntid.
Engasjerende innhold kan vekke samtaler og bygge en følelse av fellesskap. Ja, å svare raskt på kommentarer og meldinger viser at merkevaren verdsetter tilbakemeldinger. I tillegg kan sosiale medier brukes til å dele innsikt bak kulissene, noe som menneskeliggjør merkevaren. Det er sant, åpenhet fremmer tillit og lojalitet blant kundene. Bruk av brukergenerert innhold kan også øke engasjementet og få kundene til å føle seg involvert. Nøyaktig. Fremvisning av kundehistorier skaper et mer relaterbart merkevarebilde. Til syvende og sist kan effektive sosiale mediestrategier styrke kundeforhold. Leksjon 19. Händels triumf. Har du noen gang hørt om den utrolige suksessen Händel oppnådde da han reiste til England i 1711? Ja, det har jeg. Det er fascinerende hvordan operaene hans fanget publikum nesten umiddelbart. Absolutt. Hans evne til å blande dramatisk historiefortelling med vakker musikk var virkelig revolusjonerende for den tiden. Jeg kan bare forestille meg spenningen i luften da hans første opera hadde premiere. Det må ha føltes som en kulturell oppvåkning. Faktisk, og hans dedikasjon til håndverket hans skiller ham virkelig fra andre komponister fra hans tid. Det er imponerende hvordan han klarte å tilpasse stilen sin for å appellere til et nytt publikum samtidig som han beholdt sin kunstneriske integritet. Riktig, og måten han inkorporerte elementer fra ulike musikalske tradisjoner på gjorde arbeidet hans enda mer tiltalende. Hans suksess banet vei for fremtidige komponister, og viste at innovasjon og lidenskap kan føre til storhet. Händels reise er et perfekt eksempel på hvordan talent kan skinne gjennom motgang og uvanthet. Leksjon 20. Utforsk lidenskapene dine. Har du noen gang tenkt på hvor viktig det er å eksperimentere og finne aktiviteter du virkelig liker? Definitivt. Det kan være en så transformativ opplevelse når du oppdager noe som tenner lidenskapen din. Jeg husker første gang jeg prøvde å male, det åpnet en helt ny verden for meg. Det er fantastisk. Å finne et kreativt utløp kan virkelig hjelpe med å uttrykke følelser og lindre stress. Akkurat, og det handler ikke bare om å finne en hobby. Det handler om å oppdage en del av deg selv som du ikke visste eksisterte. Jeg er helt enig. Å prøve nye ting kan også føre til uventede vennskap og forbindelser. Ja. Hver ny aktivitet er en sjanse til å møte mennesker som deler dine interesser, noe som gjør livet rikere. Det er som om hver opplevelse legger et nytt lag til hvem du er og hva du elsker. Så sant. Å omfavne reisen til selvoppdagelse er det som gjør livet så spennende. Leksjon 21. Personlige berøringer. Jeg tror at å sette et personlig preg på stuen din virkelig kan få den til å føles som hjemme. Det er en nydelig idé. Det skaper en innbydende atmosfære som gjenspeiler din personlighet. Akkurat, og små ting som familiebilder eller kunstverk kan fortelle historien din til besøkende. Jeg elsker hvor unik hver plass blir når den er dekorert med meningsfulle gjenstander. Det er sant. Disse detaljene vekker samtaler og gjør hjemmet ditt mer minneverdig. I tillegg viser det at du har tenkt på å skape et varmt miljø for venner og familie. Ja, og det er en fantastisk måte å vise frem kreativiteten og stilen din. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge min egen stue makeover nå. Det burde du.
Det vil være morsomt å utforske forskjellige temaer og farger som passer deg. Leksjon 22. Tidlig innsjekking. Er det mulig å sjekke inn tidlig på dette hotellet? Ja, det er mulig. Mange hoteller tilbyr alternativer for tidlig innsjekking basert på tilgjengelighet. Det er flott å høre. Når tenker du å komme? Jeg håper å komme dit rundt middagstid, så jeg kan slappe av litt før jeg utforsker området. Det høres perfekt ut. Det er alltid hyggelig å finne seg til rette og lade opp etter reisen. Absolutt. I tillegg gir tidlig innsjekking oss en sjanse til å be om anbefalinger fra personalet. Ja, og de kan til og med ha noen innsidetips om lokale attraksjoner. Nøyaktig. Jeg elsker å oppdage skjulte perler som ikke er i guidebøkene. Denne turen kommer til å bli fantastisk, spesielt med en så jevn start. Leksjon 23. Bilutleie. Hei, vet du hvor jeg kan leie bil her? Ja, det er et utleiebyrå i nærheten som tilbyr en rekke kjøretøy. Det er godt å vite. Tror du de har noen tilbud til helgen? De har ofte spesialpriser for helgeleie, så det er verdt å spørre. Jeg skal definitivt sjekke det ut. Det blir mye lettere å utforske området med bil. Absolutt. Å ha et kjøretøy gir deg friheten til å besøke steder utenfor allfarvei. I tillegg kan vi stoppe når vi vil ta bilder eller nyte naturen. Nøyaktig. Roadtrips er alltid et eventyr som venter på å skje. Jeg gleder meg allerede til denne turen. Leksjon 24. Reis til Prins Edward Island. Er det ikke fantastisk hvor mange som reiser til Prins Edward Island når sommerferien kommer? Ja, det er et så attraktivt miljø, fylt med fantastiske landskap og sjarmerende byer. Jeg har hørt at strendene er nydelige, perfekte for å slappe av under solen. Og det lokale kjøkkenet er noe jeg gjerne vil oppleve, spesielt sjømaten. Definitivt. Fersk hummer og blåskjell er et must prøve når du besøker. I tillegg gjør kulturfestivalene om sommeren det enda mer spennende. Det er en fin måte å fordype deg i de lokale tradisjonene og møte nye mennesker. Jeg kan se hvorfor så mange familier velger å tilbringe ferien der. Det virker som det perfekte reisemålet for både eventyr og avslapning. Leksjon 25. Lavfettmelk. Fant du lettmelken vi vanligvis får? Ja, jeg fant det. Det var på vanlig plass i matbutikken. Det er en lettelse. Jeg er alltid bekymret for at de kan gå tom for det. Jeg forstår, det er så viktig for våre oppskrifter og morgensmåltider. Nøyaktig. I tillegg er det et sunnere alternativ som vi begge foretrekker. Ok, og det er flott å ha det for hånden for baking også. Jeg elsker hvor allsidig den er i matlaging, noe som gjør den til en stift på kjøkkenet vårt. Absolutt. Det er så enkelt, men det utgjør en stor forskjell i måltidene våre. Jeg er glad vi har alt vi trenger for å holde matvannet på rett spor. Leksjon 26. Undersøke byer. Jeg har tenkt på den kommende flyttingen vår, og jeg skal begynne å undersøke noen byer som vi kan vurdere.
Det høres ut som en fantastisk plan. Det er så mange faktorer å tenke på. Jeg vet. Jeg vil se nærmere på alt fra skoler til lokale fasiliteter. Det er smart. Det er viktig å finne et sted som passer vår livsstil. Nøyaktig. Jeg skal også sjekke ut arbeidsmarkedet og samfunnsaktiviteter. Dette er avgjørende elementer som virkelig kan forbedre opplevelsen vår i en ny by. I tillegg vil jeg gjerne finne nabolag med en levende kultur og vennlig atmosfære. Definitivt. Det handler om å finne den rette balansen for oss. Jeg er spent på å se hvilke alternativer vi har fremover. Leksjon 27. Beskytte lønn. Jeg har sett for mange arbeiderfamilier desperate etter å beskytte verdien av lønnen deres mot inflasjon. Det er en bekymringsfull sak som berører så mange mennesker i dag. Nøyaktig. Familier sliter med å få endene til å møtes, selv med 2 inntekter. Det er hjerteskjærende å se hardt arbeid ikke oversettes til økonomisk sikkerhet. Ja, og det er viktig for lokalsamfunn å støtte politikk som bidrar til å beskytte lønn. Å gå inn for rettferdige lønninger og goder er avgjørende for en bærekraftig fremtid. Jeg er enig, og bevisstgjøring kan gi familier mulighet til å kreve endring. Det er sant at kollektiv handling kan føre til betydelige forbedringer i arbeidsforholdene. Sammen kan vi gjøre en forskjell for de som trenger det mest. Leksjon 28. Fang øyeblikk. Jeg har tenkt på hvordan fotografering er en så fin måte å fange minne på. Det lar oss holde på øyeblikk som ellers ville forsvinne. Absolutt. Hvert fotografi forteller en historie, og det er fascinerende hvordan et enkelt bilde kan fremkalle så mange følelser og minner. Akkurat, og jeg synes det er spennende å utforske forskjellige fotografistiler, som portrett eller landskap, for å se hvordan hver enkelt kan formidle et unikt perspektiv. Jeg er helt enig, hver stil har sin egen sjarm, og å eksperimentere med dem kan virkelig forbedre ferdighetene og kreativiteten vår. Apropos det, har du noen favorittsteder der du elsker å ta bilder? Ja, jeg liker å besøke parker og naturreservater. Naturens skjønnhet inspirerer meg alltid til å ta fantastiske bilder. Det høres fantastisk ut. Naturen har en måte å gi det perfekte bakteppet for uforglemmelige minner. Sikkert. Og det er også en fin måte å koble fra hverdagens kjas og mas, synes du ikke? Absolutt, å fordype seg i naturen mens du fanger en skjønnhet er utrolig forfriskende og givende. Leksjon 29. Bestilling av overnatting. Hei, jeg planlegger en tur neste måned, og jeg lurte på om du har noen tips for å booke overnatting effektivt. Absolutt. Det første jeg vil anbefale er å starte søket tidlig, da dette ofte gir et bredere utvalg av alternativer og bedre priser. Det er et godt poeng. Jeg har lagt merke til at prisene kan svinge ganske mye hvis du venter til siste minutt. Nøyaktig. Vurder i tillegg å bruke sammenligningsnettsteder for å finne de beste tilbudene. De kan hjelpe deg med å se hva forskjellige steder tilbyr på et øyeblikk. Jeg liker den ideen. Det er nyttig å sammenligne fasiliteter og priser side om side, slik at du kan ta en mer informert beslutning. Ja, og ikke glem å lese anmeldelser fra andre reisende, de kan gi verdifull innsikt om kvaliteten på boligen. Godt tips.
Personlige erfaringer kan virkelig fremheve aspekter som kanskje ikke er nevnt i beskrivelsen. Definitivt. Til slutt, hvis du har noen fleksibilitet i reisedatoene dine, prøv å justere dem litt. Dette kan noen ganger føre til betydelige besparelser. Jeg skal ha det i bakhodet. Takk for nyttige tips. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen. Leksjon 30. Ungdomlig hud. Jeg begynner å bekymre meg for huden min når jeg blir eldre. Det føles som om jeg må gjøre mer for å holde det friskt. Ikke stress. Du kan definitivt ha ungdomlig hud med de riktige pleie- og livsstilsvalgene. Virkelig? Hva slags tips har du for å opprettholde den ungdommelige gløden? Vel, å holde seg hydrert er avgjørende, så sørg for at du drikker mye vann i løpet av dagen. Det gir mening. Hydrering må bidra til å holde huden lubben og elastisk. Nøyaktig. Å innlemme en god hudpleierrutine med fuktighetsgivende og solbeskyttelse kan også utgjøre en stor forskjell. Jeg må begynne å bruke solkrem mer konsekvent. Jeg har en tendens til å glemme den noen ganger. Det er lett å overse, men det er en av de beste måtene å forhindre for tidlig aldring. Takk for råd. Jeg føler meg mer optimistisk når det gjelder å ta vare på huden min nå.